De siste halve året så har det vært både interessant og utfordrende å forske. Og det som har vært mest utfordrende har vært å disponere tida til prosjektet. Og det har vært veldig interessant å kunne forske på en språkkultur som vi selv er en del av. Det å komme fram til temaet er ganske så forskjellig fra person til person. Og jeg farges ofte av egne erfaringer og interesser. Det kan ofte være ganske så tilfeldig hvordan man kommer fram, som i vårt tilfelle. Vi satt bare og hadde en diskusjon, da vi plutselig ble oppmerksom på hvor mange engelske ord vi brukte i samtalen, og tenkte at dette kunne være interessant å forske på. Våres beste råd til andre elever som skal gjennomføre et forskningsprosjekt er kvalitet over kvantitet. Hold det så kort som mulig. Ikke ha for mange forskningsspørsmål, metoder eller respondenter, og heller gjennomføre det dere gjør godt.